Lesotho er et bitte lite land som ligger midt inne i Sør-Afrika. Det er på størrelse med Hedmark fylke omtrent. Det er kanskje verdens vakreste land. Her bor det ca. 2 millioner mennesker, og tett opp til halvparten av dem er smittet av HIV. Det er jo veldig spesielt å være i et land hvor det knapt finnes folk mellom 30 og 50 år. De er ikke her. Store deler av foreldregenerasjonen har dødd ut. Så det er de som er igjen, det er barna, og så er det bestemødrene. Og is this medicine for children? Yes. It's for children and adults. Okay. Because they are all positive. Okay. All of you. For de familiene som lever så vanskelige liv, og hvor det er 11 barn, som alle er syke, det er 11 barn som skal ha mat, som ikke får mat. Det virker jo det hele tatt ganske håpløst, den situasjonen. Og da er det kanskje spesielt godt og håpfullt å treffe barn sånn som Limpo. Ah, det her er Limpo sin skole! Hallo! Hei, er du Limpo? Hi. Hello. My name is Vera. Yes, I love you. I know. I heard about you as well. It's wet. And nice flowers. You planted the flowers. Yes. De to viktigste menneskene i Limpos liv er borte. Først døde moren, og ikke lenge etter så døde også faren. Oh, you have a cat. Men mormoren til Limpo lever fortsatt, og så lenge hun gjør det, så kan Limpo bo hos henne. Hei! Hello! And beans. Ah. And potato. I see. I came with aeroplane. Yeah, I see. The aeroplane in the sky. In the sky, yeah. and we go in the town. Yes, and we went down in Matsuru. Yes. Yes. Nå skal jeg overnatte hos Limpo. Jeg tenkte at jeg skulle lage det som er mine barns favorittkveldsmat, som er lapper. Hi, Limpo. Hi. You want to take this? Yeah. Okay. Thank you. This is your house? Yes. We put the food here. Det første Limpo gjør når hun steker pannekaker, det er ikke å kaste det i seg selv. Det er liksom å løpe til alle vennene og si, se, jeg har pannekake, jeg har pannekake. Ok, da er det natta for oss. Da skal vi gå og legge oss. Så da sier vi bare, hva sier vi da? Natta! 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 Kom her, Limpo. Kom, Limpo. Kom. Natta! Magic. Nei, titta. There we are.
be here. You think you can sleep now? Yes. Yes? Are you tired? Yes. Me too. Good night. Good night. You have to tell what happened last night. Show, show, show the camera. What happened? Mm-hmm. Limpo lost the tooth. Let you fix it. And the tooth fairy goes like this. In the night. And Limpo, you have to take your medicine. Right. Don't forget. Hver dag må Limpo huske å ta 4 tabletter, for også hun født med HIV-viruset i kroppen. Limpo har et godt liv nå, men uten hjelp så hadde hun sannsynligvis ikke hatt noe liv. Is it different? Yes. It's very different, yes. Me, I want to have... You want to have hair until then? Yes. No. For 3 år siden var hun en sliten 9-åring med begynnende tuberkulose. En sykdom som ofte rammer hivpositive og tar liv av dem. Før sykdommen fikk utvikle seg, ble Røde Kors varslet. Nå får Limpo hjelp med skolegang, hun får hjelp med riktig kosthold, og hun får medisiner. Det har vært spesielt fint å se at det arbeidet som Røde Kors gjør, at det gjør en så enorm forskjell. Det gjør jo virkelig en enorm forskjell. Det er jo noe helt eget å være her og se det. Se forskjell på de som får hjelp, og de som ikke har fått hjelp. Det er 2 verdener, og når det er så litt som skal til. Og man ser at Limpo har jo ikke spesielt mye mer, men hun har akkurat det som skal til, for at det blir bra. Musikk.